Dirigenter, kamerater. Jeg aktiv I arbeidet med veterangruppa I Akershus, som samler godt og vel 100 mennesker flere ganger I året og diskuterer politikk. Jeg også aktiv I seniorgruppa på Nesodden, det parti, den kommunepartiet jeg selv leder. Vi ser hver dag hvor viktig det å engasjere våre seniorer I aktivt politisk arbeid. Det snart 1 million pensjonister I Norge. Og det en gruppe som følger godt med, og svært mange vet at det ved valg denne gruppen kan vise krefter. Vi skal være glade I vårt parti for at vi har disse veteran- og seniorgruppene som slutter opp om partiarbeidet, for det noen saker nå som fort kan bli vanskelig å takle. Jeg minner om at vi har fått en FRP-er som eldreminister, og nettopp dette partiet ser mulighetene I denne delen av befolkningen. Underreguleringen av pensjonene, behandlingen av single og par I pensjonssystemet, sammen med tannhelseproblematikken, saker som fort kan skape bevegelser I denne store gruppen. Derfor, kamerater, oppfordrer jeg fylkespartier og kommunepartier til å ta godt vare på våre seniorer. Det betyr å være våken for den uroen som følger av årevis nedjustering av velferden, og legge forholdene til rette for at seniorene kan ta del I partiets politiske arbeid på en god måte. Jeg registrerer med en viss skuffelse at I uttalsen om organisasjonen ikke nevnt seniorer med et ord. Jeg vil minne om at seniorpolitikk ikke eldreomsorg. Seniorer regner vi fra 62. De yngste årene tar fagbevegelsen seg av, som pensjon fra første krone. Men etter det så du blir pensjonist, så det et politisk anliggende, og det vet dere. Det kan bli mange år, det. Seniorpolitikken handler altså om den tiden som omfatter blant annet eldreøkonomien. Arbeiderpartiet kan ikke ta for gitt at en stor gruppe av seniorene våre folk. Det kan fort bli en sterk konkurranse I kampen om disse velgerne. Det hjelper ikke hvor profesjonell, et uttrykk jeg ikke noe særlig begeistret for I vår organisasjonsdebatt, det hjelper ikke hvor profesjonell organisasjon vår hvis ikke folk tror på politikken vår. Men dere, med seniorene I ryggen, så vinner vi valget. Takk.